så er det jo sånn at man når jo aldri klimamålene hvis ikke næringslivet er med og gjør sitt. Næringslivet har egne utslipp som de må kutte, og i tillegg så må jo de bidra da med arbeidsplasser og verdiskaping etter hvert som olja fases ut i Norge. Så de må med. Og Helene Frihammer, du kan komme opp. Du er leder i det som kalles Klimapartner Vestland, og så er du også nasjonal regional regionkoordinator for Klimapartneret. Og du skal innlede om tema hvordan kan næringslivet arbeide systematisk med å kutte egne utslipp og gjennomføre årlig klimaregnskap. Og Klimapartnere, det er Norges største partnerskap for utslippskutt og grønn næringsutvikling. Og man finner det vel nesten i alle fylkene nå? Ja, vi begynner å nærme oss. Jeg kommer straks inn på det litt senere i presentasjonen. Ja. Men poenget er i hvert fall at det man ofte opplever da, det er jo det at næringslivet sier still krav til oss. Kom med reguleringer og forutsigbarhet, så skal vi levere på kutt. Så henger politikken litt igjen av og til. Det skal vi komme tilbake til, for vi har fire veldig dyktige politikere med som skal få det spørsmålet etterpå. Vær så god. Veldig bra. Nå skal jeg bare skifte presentasjonen her. Skal vi se. Så vi får det til for min egen del også. Ja, utrolig kjekt å få lov til å komme hit og snakke. Og nå har vi jo hørt litt sånn det overordnede perspektivet ovenfra og ned. Og kanskje den rollen vi har er jo på en måte å komme nedenfra og opp. For det som jeg har vært så heldig å få lov til å gjøre nå de siste 5 årene, er å lede, som sagt, Klimapartneret Vestland, som er et nettverk på Vestlandet, men også få lov til å være med og rulle ut denne systematikken nasjonalt. Så vi tar mål av oss på å være Norges viktigste partnerskap for grønn næringsutvikling. Og dette her er mitt største øyeblikk i løpet av høsten. For det at vi vet jo alle at ungdommene står nå på barrikadene og er virkelig gira på å få til klimahandling. Ofte så har jeg stått og holdt sånne presentasjoner foran ungdommer som demonstrerer tidligere selv. Nå var jeg stor fornøyd med å stå og heie på konsernleder i Fjordkraft, Rolf Barmen, som stod og holdt presentasjon, og rektor Dag Rune Olsen for UiB, som holdt sine presentasjoner foran flere tusen unge. Og grunnen til at jeg var så glad for det, er for at da vet jeg at dette her har flyttet seg helt inn i næringslivet. Det er et kjempestort skifte som har skjedd. Det er ikke bare ungdommene, det er også næringslivet som er med ute og demonstrerer og viser at her trengs det handlingskraft. Litt i forkant av valget så lagde vi i Klimapartneret, vi prøvde rett og slett å få oversikt over hvordan er det disse klimamålene nå gjennomsyres ned i Norge. Så det vi prøvde å lage oss var en oversikt over hva er målene ute i byene, og hva er målene i de ulike fylkene. Nå vil jo de nye fylkesgrensene stort sett bli tegnet opp på nytt, men det vi så er at de 5 største byene i Norge virkelig har lagt seg i selen. De har mål om 80% og 100% klimagassreduksjon innen 2030, og de fleste av de 5 byene nå jobber veldig systematisk med dette her, og vi i Klimapartneret jobber hand i hand med disse byene. På fylkesnivå så er det litt mer ymse, og stort sett så ligger det mer på det som de nasjonale indikasjonene har vært. Det vil si fram til valget. For nå skal vi oppdatere dette kartet ganske snarlig ved nyttår. Og det som er gledelig er å se at flere og flere fylker nedefra og opp, altså fra byene og til fylkene, nå setter seg knallhøye ambisjoner. Så Vestland fylke, nye Vestland fylke, har blant annet satt seg mål om nullutslipp innen 2030. Vi er veldig spent på hva det konkret faktisk betyr. Men sånn som jeg leser det, så er det å fjerne alle direkte utslipp. Altså det vi snakker om når vi snakker om scope 1 i klimaregnskap. Så det har vi lyst til å være med og levere på. Klimapartnere finnes nå, sånn som Arne sa, i 10 regioner faktisk. Dette kartet er allerede utdatert. Vi representerer raskt veldig mange partnere. Vi begynner å nærme oss 4200 partnere på landsbasis og øker raskt. De partnerne representerer igjen over 100 000 ansatte og 50 000 studenter, så det begynte å bli en formidabel kraft som kommer nedefra og opp. Og alle våre partnere utfordrer vi nå om å bli fossilfri innen 2030. Altså tømme sine direkte utslipp fra transport, energi, prosess
og gass fra egne bygg og egne transportmidler. I tillegg så utfordrer vi alle virksomhetene om å etablere spydspissprosjekt, enten innenfor beste praksis på produkt eller tjenester, og det vi på god vei til å levere på. Så har vi også med oss noen konsernpartnere som med å hjelpe oss å rulle ut nasjonalt, og vi har også noen gode samarbeidspartnere som vi jobber tett med på vanlig basis. Og så det på to områder vi jobber. Den ene biten å redusere klimagassutslippene så mye som overhovedet mulig sammen med våre partnere, samtidig som det andre beinet å stimulere til grønn nærings- og forretningsutvikling. For vi tror disse to tingene henger veldig tett sammen. Og så baserer vi oss på en metode der vi skal engasjere og motivere og bruke en positiv smitteeffekt. Så det vil si at vi dyrker fram de gode eksemplene og prøver å sørge for at flest mulig følger deg og faktisk drar hverandre og egentlig jager litt opp tempoet på klimaarbeidet. Og det har vist seg å være veldig effektivt. Litt av grunnen til at jeg veldig stolt av å jobbe med dette her at det på ingen måte en prateklubb. For å få lov til å bli klimapartnere, så en nødt til å ha en god del forpliktelser en innfrir. Toppledelsen nødt til å være tungt forankret i arbeidet og delta på nøkkelarrangement. En må oppgi klimaregnskap årlig til nettverket. Og i tillegg så må en ha en miljøsertifisering innenfor rimelig tid. Og kanskje det aller viktigste at en innfører systematisk miljøstyring for å oppnå disse målsetningene da om fossilfri virksomhet. Så våre hovedbegrep jo egentlig at vi må måle utslippene, sette ambisiøse mål, redusere utslippene så mye som overhovedet mulig, og der prøver vi å gi våre virksomheter de redskapene og de kontaktene de trenger, både innenfor energi, transport og innkjøp. Og så til slutt, når en har gjort de reduksjonene som en kan, så vurderer en å bruke også markedsmekanismer på de mekanismene som en snakker om i forhold til netto null. Så klimaregnskapet faktisk en av våre fremste verktøy, både for innovasjon, for utslippsreduksjon og for oppfølging av partnere. Så det ligger som en sånn her ryggrad i hele nettverket. I forhold til resultat så har de partnerne som har vært med lengst, altså dette her startet, et initiativ som startet opp i Agder for 10 år siden, de som har vært med lengst kan vise til resultat med over 50% klimagassreduksjon. Det vi ser sånn så i Vestland som ikke har vært oppe så lenge hos oss, så vi opptatt av at målsetningene skal bli veldig tydelige, og der ser vi at de aller fleste av våre partnere nå har faktisk satt seg mål om fossilfri virksomhet innen 2030, og jobber veldig systematisk med det. Og 9 er allerede blitt det, og så det 3 som relativt nye, som foreløpig må sette sine målsetninger. Og så handler det om, som sagt, å dele disse beste praksiseksemplene. Jeg har lyst til å trekke fram bare et par sånne smakebiter på hva en kan gjøre internt i virksomheter. Litt sånn smått og stort. Dette her en av de nyeste initiativene som jeg synes veldig spennende. Det da NorEngro, som i hele konsernet har valgt å opprette en bærekraftsskole internt. Dette her selvfølgelig både for å få til utslippsreduksjon, men også for å få til forretningsutvikling, og at alle de ansatte faktisk bevisst på hvordan en skal nå bærekraftsmålene og klimamålene. En annen virksomhet jeg har lyst til å trekke fram, det BIR-renovasjonsselskapet vi har på Vestlandet. De satte seg mål om fossilfri transport i Bergen sentrum innen utgangen av 2020. Det kommer de til å innfri i forkant av det, både ved hjelp av et nettsug, bossnettsug i sentrum, som et ganske svært og internasjonalt prosjekt, samtidig som de nå har elektrifisert sine bossbiler. Og dette her handler om at en satte seg mål, jobbet systematisk, fant ut okay, hvor utslippene våre, hva søknader vi trenger å skrive, og hvordan vi må få støtte til å få lagt om disse kjøretøyene. Og så viser det seg også nå at disse her elektriske lastebilene faktisk billigere å operere etter hvert, så de begynner å bli mer kommersielle.
Dette er en eksempel på en partner fra Rogaland. Det er Velde. Det jo veldig mye snakk om sirkulær økonomi nå. Jeg synes jo dette her kanskje det beste eksempelet på sirkulær økonomi i vårt nettverk. Og det handler også om at du kan stiller du krav i dine innkjøp om gjenbruk av asfalt, høy kvalitetsasfalt, så kan du redusere utslippene på innkjøp av asfalt med opp til minst 30%. Så det et veldig spennende case som vi prøver å hjelpe deg med å fortelle om. Et siste case jeg har lyst til å ta fram jo dette her med at fritidsbåter og småbåter nå står for større utslipp faktisk enn fergene. Så nå har vi flere regioner som jobber med å få opp initiativ på fritidsbåter og småbåter og lage sånne her grønne leder der du kan få hurtiglading og for større fritidsbåter. Så det et veldig spennende prosjekt også, som vi kjører i ulike regioner. Siden vi i Oslo, så har jeg lyst til å ta med det siste eksempelet. Det da fylkesmannen som innførte et begrep, God dag, mann Oslo. På mange måter dette her et typisk eksempel på et God dag, mann Oslo-møte, der en kommer for å holde en presentasjon på 15 minutter. Men det fylkesmannen sa var at egentlig så skal en prøve å unngå å reise over ens æren for å holde enten korte presentasjoner, eller ved at den på møte på under 2 timer, for da kan en som regel ta det på videokonferanse. Men jeg håper en setter pris på at jeg faktisk her også i dag. Siste er, hvorfor disse her virksomhetene med? Jo, det for at de ønsker kunnskap om trusler og mulighetene. De ønsker å ta samfunnsansvar. En ønsker å bruke det offentlige private samarbeidet for å få til klimagassreduksjon og grønn forretningsutvikling. En ser på det som en måte å forbedre bunnlinja, redusere kost, redusere risiko, og til slutt, det vi på en måte opptatt av, at vi skal bygge omdømme på dette her, men det må være fordi at den handler konkret. En skal ikke grønnvaske sine initiativ. Så kommer jeg med en liten ønskeliste, sånn avslutningsvis, fra næringslivet. Skjerp de nasjonale målene kraftig. Gjør det mye tydeligere. Jeg synes det var fantastiske presentasjoner fra dere, men dette her utrolig vanskelig å oversette til hva skal faktisk næringslivet bidra med. Så vi nesten blitt en sånn her oversettersinstitusjon for å prøve å fortelle virksomhetene hva det faktisk som kreves av oss. Så det tydelighet viktig. Vi ønsker oss også mål og apparat for grønn eksport, og rigge virkemiddelapparatet for dette her. Vi kan like så godt ta mål på grønn eksport som bare klimagassreduksjon. Og samtidig så det nå en del fylke og kommuner som blør fordi de stiller sterke krav i sine innkjøp, og vi betaler merverdiavgifter for noe som egentlig grønn næringsutvikling for hele landet. Så der jeg enig med Vestland fylkeskommune. Finn en pris som en kan redusere kosten, omstillingskosten som bidrar til grønn næringsutvikling. Og der har Vestland fylkeskommune sagt minimum 1500 kroner per tonn redusert CO2. Så når vi innkjøper ferie, så bør vi få betalt for i hvert fall den næringsutviklingen som kommer der. Det var det jeg hadde. Jeg håper alle med, og så vil jeg gjenta det som en av Håndlykken tidligere leder av Zero bruker å si. Der det utslipp, det også muligheter. Takk for meg.